Erik Botheim, trenerseier borte av Rørvik. Hvordan var kampen? Nei, det var gøy å spille. Og vi startet veldig bra, så slipper vi oss litt ned, og det må vi ikke gjøre. Så alt I alt, grei skuring. Men det bør jo forventes I hvert fall på det nivået. Ja, vi burde, etter min mening, skåret flere mål og skapt litt flere sjanser, og I hvert fall ikke sluppet inn. Så det får vi bare ta med oss neste runde. Men 1-1 til pause, hva som blir sagt I garderoben? Nei, at vi måtte komme ut med mye bedre attitude og ikke slippe oss ned, fordi da tror vi at de kan komme inn I kampen. Så det var det. Og det første kvarteret I andre omgangen, da skårer man 2, og da man trygg. Ja, vi ville skåre flere mål også, så ja. Du startet kampen, godt fornøyd med det? Ja, veldig fornøyd med å starte og komme I gang med skåringsformen. Snakket med deg etter togkampen sist, nå har du 2 mål I Arvik 2 I tredje divisjon, og så et mål her, det jo godt for selvtilliten. Ja, jeg begynner å komme I bedre form, og det deilig å få opp selvtilliten igjen og vise at man kan spille fotball selv om man vært skadet. Var det en stor skuffelse å ikke være med I U20-troppen? Jeg hadde en samtale med Paco hele veien, helt siden jeg fikk skaden. Så vi ble enige om at jeg skulle ha hatt I hvert fall en måned til å komme I form på. Så, sånn for fotballlivet. Så du visste egentlig på forhånd? Ja, jeg visste på forhånd. Fremover nå, du kjemper mot Sørlund og Bentner som midtspissplassen I Rosenborg. Hvordan ser du på den konkurransen? Nei, jeg skal prøve å spille meg inn på laget, og så hvis jeg ikke klarer det, så vel utlånet veldig aktuelt. Da tenker du på til sommeren når vinduet åpner igjen? Rundt, det jo sånn regel at man kan gå når man vil, det ikke. Så når det passer egentlig. Men hva du tenker deg, åpner du Ranheim, eller? Nei, klubb vet jeg ikke helt. Men du, det blir sannsynligvis utlånet hvis du ikke får spilt på laget da? Ja. Kan du si noe om vil du være I Trondheim, eller hva? Nei, det ikke så farlig, det bare et sted jeg får spille. Tusen takk, og lykke til videre. Takk skal du ha.